Hallo! Hvis dere ikke har skjønt det, så er det kamp, eller versus. Det er mellom, jeg er Carl Rand, selvfølgelig den kule fingerdaksen. Ja, vi lurer på om skurkene var farligst. Alex fra den første filmen, selv om den ikke ble laget først, men de sier at den er først, til den siste. Om skurkene da var ondere før i tiden. Men nå har vi snart, vi kan bruke spesialtrekk, men han er høyere level enn meg, så vi kommer også til å prøve når jeg er level 20. Ja, vi skal bare teste om Carl Rann vinner når han er 7 leveler under. Ja, men la oss gå litt under hverandre. Ok, på den andre siden av toyboksen. Nei, vi går her til, ok? Ja, fra sånn runding til sånn runding. 3, 2, 1, go! Go, go! Go, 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 go. Ja, ja, kom. Oi, han har kommet meg på beina. Og alle er egentlig en dårlig. Ha! Oi. Jo. Terrorien din funker. Du kan bruke spesialdrekken din. Jeg vet. Tror du jeg vil bruke det ennå? Jeg brukte det midt med en gang. Oi, du kommer. Hvor mange runder har du opp til? 3. Man kan dø 3 ganger. Nei, du kan bare dø. Du skal jo kanskje snart gå. Så det er opp til 2, ok? Ok. Vinner du 2 ganger, så det kan bli opp til 4 kamper. Ok, du vinner den første kampen. Han vant den første. Ok, da går vi tilbake til sirkelene. Vent, vi må drepe hverandre så at begge har fullt liv. Nei, ikke sant. Eller du må drepe meg. Nei, kom bort her. Greit. Gå bort til sirkelen din. Kirken min er på den andre siden. Han ligger der. Ja da, Masa. Jeg er Carl Rann, den kuleste fyren i galaksen. Har ikke du glemt noen? Vent. 3, 2, 1. Go. Zagazagazang. Hva kaller du det? Zagazagazang. Fordi jeg zagazagazanger. Ei, jeg trykker 3 kan. Ta imot. Jeg liker ikke å ta imot. Teitingene dine. Wow, du knuser meg nesten med en gang. Boom. Og jeg begynte med lite liv. Du kommer til å... Du trenger bare å bruke spesialtrekken din, så er du død. Ok. Jeg skal gå tilbake til sirkelen min. Ok. 3, 2, 1, go. Vi kommer til å prøve igjen, som sagt, når jeg er level 20. Men det blir en annen dag. Din lille lur. Nei, nei, nei! Nei! Nå er den siste å avgjøre. Runden er ferdig. Nei. Se, du kan ikke bare slå meg en gang til, så jeg dør. Sånn. Ok, nå er den siste å avgjøre runden. Det er det ene, sant? Men allikevel, jeg begynner med mindre liv. Det er unfair. Ja, men du, jeg har mindre liv enn deg. Godt bra. Ok. 3, 2, 1, go. Ok. God natt. Du, sov godt. Anders, takk. Jeg ønsker deg en god natt, og så sier du bare ellers takk. Ja, dø. Vi slår hverandre samtidig. Men nå altså, god natt, drøm søtt, og drøm om døden din. Anders, takk. Herregud da. Dette er spennende, folkens. Begge to har lite liv. Ja, men du, jeg har mindre liv. Ja! Men allikevel, det burde vært sånn at vi hadde fullt liv her enn det. Ja, men du har uansett mer i livet enn meg, uansett. Ja. Nå er det bare en dårlig taper. Ja, men jeg synes at det burde vært sånn at vi hadde fulgt liv. Det kan vi gjøre når begge to er i level 20. Skal jeg si hva jeg synes om det? Se, jeg har mindre liv enn deg. Jeg har mindre... Nå er du en dårlig taper. Da, nå er jeg en dårlig taper. Det er egentlig Carl Rann også. Han klikker helt. Ja, det var episoden.
følg, abonner og lik videoen. Du er bare sur. Ja. Men du får en sjanse til. Ok, Kylo Dust. Hei! High five! High five! Jeg skal kjøpe Obi-Wan Kenobi, sånn at Darth, det kan bli en endelig kamp mellom Darth Maul og Obi-Wan Kenobi. Ja, det er sånn som skjer når du vinner i kamp. Jeg kan gjøre dette hele dagen. Å, jul! Nei, kan jeg få lov til å hoppe en gang før jeg dør? Ha da! Hvorfor? Ok, ha det bra!